Hei, dette Maria fra Cotton Candy. Noen av dere kanskje har merket at det var en god del snakk om silke i det siste. Kanskje noen har sett denne toppen jeg har på, som er sydde av ny silke vi fikk på cottoncandy.no. Den er ikke den eneste. Vi har flere fine stoffer på cottoncandy.no laget av silke, både grovt og myk og fin som denne her. Og derfor tenkte jeg at i dag skal jeg gi dere noen tips til å sy med silke. Bruk alltid ny tynn nål. Dette er viktig, universal nål i tykkelse 60 eller 70. Silke og andre tynne materialer, som for eksempel chiffon eller sateng, er tynne og delikate materialer, og derfor må du bruke tynn nål, og også spiss nål, derfor ny, så at den ikke henger seg i trådene og ødelegger for deg, og så får du ikke draglinjer som disse her. Bruk mange knappnåler, men bruk knappnåler av god kvalitet som er spisse og tynne. Av og til heter de også silkeknappnåler. Silke sklir over hverandre ganske lett, endrer også formen ganske lett. Så du trenger mange nåler for å feste ting på plass, så at du vet at du syr i riktig sted. Har du overtransportør? I dag er den din beste venn. Når du bruker vanlig symaskinfot, blir nederste laget som ligger på symaskinen dratt litt mer enn øverste laget, og det er ting du unngår når du blir god, men med silke er det veldig vanskelig, fordi silke er glatt, og det er mye enklere å dra lagene fra hverandre. Derfor trenger du denne her, fordi den gjør at øverste laget beveger seg like mye som nederste laget. Og derfor, når du syr med glatte stoffer, spesielt silke, er den gull. Bruk franske sømmer når du syr. De tar litt mer tid, men de gjør at sømmene dine blir mye finere og lettere enn hvis du har brukt overlock. Og det gir et helt annet liv til silkeplagget ditt. For å sy franske sømmer må du tenke litt på rette og vranga og hvor mye sømmen du har klippet. Så først legger du de sømmene du vil sy sammen, vrang mot vrang. Ja, det er ikke det vanlige ting vi gjør, men sånn skal det være. Så syr du dem sammen med sømmen som er halvparten av sømmene du har klippet. Så for eksempel, hvis du har klippet 1,5 cm sømmen, nå syr du med 0,7. Klipp så det ekstra litt, eller ikke ekstra, men klipp litt sømmene ned. Og nå syr du igjen med rett siden inn, så rett mot rett, som du er vant til, med igjen 7,7 eller 0,8 cm sømmen. Så det er enklere å se. Sånn. Da har du det fint og vanlig på utsiden, og samtidig veldig fint og ryddig på innsiden. Har du lyst på usynlig opplegg? Glem den. Bruk den. Jeg selv er veldig glad i den oppleggsfoten. Den gjør livet enklere. Jeg trenger ikke å sy det for hånd. Det går fort. Men den funker ikke på alle stoffer, og absolutt ikke på silke. Du kommer til å se trådene på rett siden, og du kommer til å få litt sånn rynkete utseende. Derfor, hvis du vil ha usynlig opplegg, gjør det absolutt for hånd. Og det siste tipset jeg har lyst til å gi dere er ta det med ro, ta den tiden det trenger. Silke, spesielt første gang, er vanskelig å sy, men som alt annet, du blir bedre jo mer du prøver og jo mer du øver. Så pust inn, pust ut, ta den tiden du trenger og kos deg med syinga. Lykke til!